Fred, got a minute? I'll be right back, guys. What's up, Leo? I need to get up on that roof. Can you make it happen? It's gonna cost you. You know I'm good for it. Just get me up there. Det må jo være en stund siden dette her. Det kan ikke være nåtid, liksom. Fengslene i USA ser jo ikke sånn ut nå. Ja, det... Sorry. We're full. Jeg tenkte på de klærne, liksom. De vaktene. Guess we could use a few extra hands around here. Nå bruker vel også alle fangene sånn oransje jumpsuit. Å, dette er jo tatt rett ut av Shawshank. Ja, det er det. Hey. See up there? Yeah. We need to get up there somehow. All right. Kall øl. Ja. Vi må overtale han der karen som har gått fra kona. Breaking. Nice. Guard, my broom is busted. A record player. Can you help with that? Well, don't just stand there. Get a new one. The only place with a record player is the warden's office. And how much would that cost? Money won't help you here. The only way up to the warden's office is to get caught up by the man himself. I think you'll find a way to get his attention somehow. Looks like hard work up here. Nah, he's not so bad. What are you talking about? It's hot as hell up here. Excuse me. It's my first day doing this. How long have you been working up here? Way too long, man. Are we supposed to tar the entire roof? Yeah, pretty much. It's gonna take forever. Got that right, newbie. Get the chisel. My broom's broken. Just stay here. A chisel er oppe... Ah, ok. I have to be here when the guards come back. Å ja, så klart. Ah, det er en kul funksjon. Det er greit at han sa ifra, bare... You, what are you doing? Nothing, what's the problem? I got you a new broom. Come here. Coming. Thank you. Get back to work. Yeah. Got it. Time to head back. Så nå tror jeg du må distrakte den og vakte dere for meg eller noe sånt. Eller hvordan ser det ut det her nede? Jeg tror du må hjelpe meg å se hvordan det ser ut. Vent, jeg skal se. Ja, ja, vakten er jo der. Må jeg brekke enda en kost, altså? Skal jeg se. Nei, kan jeg bare snakke med han, skal vi se. Nei, vent, nå forsvant den. Hvor er han? Han er der. Yes. Alagard? Jeg må se andre veien, sånn at jeg kan komme over. Hello. Kanskje han ikke ser meg nå? Hva tror du? Jeg er ikke sikker. Ja, prøv. Han er for opptatt med å snakke med meg. Hva? You know, some nice cold beers. That I will buy Shawshank Redemption. Yeah. Yeah, that's true. So, you gonna get us some beers? You think this is a restaurant? Get back to work. Stoler du på kona di, Mysterio? Alright, time to find a way back out again. Yeah. Hey, what do you know about the guards up here? What do you mean? You know. When they take breaks and stuff. They don't really. They're always keeping an eye out of you. Se hvordan ser det ut utenfor døra her.
Skal vi se hvilken dør er det? Det er den, det er den. Her er den der. Åh, ja, du må hjelpe meg med å... Ah, ok, ja, det er ikke noen her nå, i hvert fall. Oi! Just gotta give it to Fred now. Det er så kult dette her, Nick. Det er veldig kult. Det er sånn at jeg er skikkelig investert også. Oi. Hey, Leo. What's up, Fred? Got something special for you to read. Hope you like it. Jeg lurer på om det er noe her. Er det noe inni det der? Ja. Oi, skal jeg ødelegge noen? Oi, escape cell! Dæven døtte! Åh, vent, han kommer sikkert til å høre det, jeg vet hva vi må... Jeg skal ta lookout, ja. Skal vi se. Ja. Jeg er distracted. Hva? Skal vi se. I'm freezing. Could I have some extra sheets? No, it's not gonna happen. Shit! Nei, nei, nei! Jeg bare sjekker doen. Stop busting my balls, man. I'm not doing anything. Ok, det kommer en til, det kommer en til, det kommer en til. Ok. Ah, den er doen. Må jeg snakke med deg? Nei, ok. Ja, nå går den. Hva er det? Ja, men han er rett ved siden av den, altså. Ok. Ja, sir. Ja, kom tilbake, kom tilbake! Ok, det er safe. Der, men... Ja, nå er jeg clear. Ja. Det er en til, han er liksom et stykke unna. Ja, skal vi se. Han kommer nå. Nå er han på ved minstene. Jeg skal prøve å distracte han. Ja, går ikke, går ikke. Nå kommer han. Ok, nå. Ok. Distract. Det er en sekund. Jeg skrur opp. Is tomorrow a visiting day? No. You sure? Yeah, go to sleep. Nå kommer han, nå kommer han straks, nå kommer han straks. Ja. Ah, fortsatt problemet med den der, altså, mister. Ja, det skal jeg gjøre, men jeg kommer, kommer en tilbake, kommer en tilbake. Ok. Han er straks ved cella di. Sånn er han her. Hei, hallo. Ja, hei. Just minding my own business. Okay. Sånn, nå tror jeg du kan kjøre på. Nei, vent, han står mot meg. Nå, kommer tilbake, kommer tilbake, kommer tilbake. Ok, greit, så han snur deg. Nå kan du ta, nå kan du ta, nå kan du ta. Ok, jeg lager veldig mye lyd, men det gidder ikke, ok. Der da, nice! Oi, jo. Åh, dette kan du ta en stund. Ja, nå har du litt tid. Ja. Nå er han på vei tilbake. Han er på nabo-cella di nå, jeg tror du må gi deg. Ja, vi må bare få være sikre. Men jeg vet ikke om du starter på nytt da, eller om det er... Nei, jeg tror ikke da. Ok, så husk at han snur ved cella mi. Hallo! Jeg skal legge meg snart. Go to sleep. Go to sleep. I'm not tired. Jeg er ikke trøtt. Ok, vi går opp. Nå! Ja, ok. Ja, bra, bra, bra. Da er det veldig gøy hvis stein var at du har blitt plassert tilbake igjen. Som jo mange andre spill. Der da, straks. Ok. Nå skal jeg gjøre det, kult. Ja, vent da, nå må vi sjekke. Ja, nå kom... Er det noen rundt? Ja, det kommer en vakna. Ja, ok.
Nothing to see here. Just getting some exercise. Nå kommer den andre vakten tilbake også. Ja, da bare venter vi til han er gått. Sa du ikke det i sted? Har du sett den der lampa vi har over senga her? Det er litt av en lampe. Ja, den var... Hey guard, can I ask you a question? Make it fast. I'm freezing. Could I have some extra sheets? No, it's not gonna happen. Skal jeg gi deg noe, Rune? Da var det noe hvis det var det sikk. Go to bed, inmate. I don't wanna sleep, just leave me alone. Ja, leave me alone. Ja, da kommer tilbake den andre vakta. Ok, ok. Det var ingen som sa at det skulle være enkelt. Når han går tilbake, så tror jeg det er fordi han andre vakta har ganske lang rute. Skal vi se. Sånn. Ja, han kommer tilbake nå, men du må gi den. Du må gi den nå, tror jeg. Ja, vi prøver. Vi prøver. Rune! Jeg får ikke gjort noe, Cancel. Trykk på, trykk. Oi, sorry, sorry. Ok, vi venter, litt. Nei! Ok, men da vet vi det. Jeg lurer på om du må gjøre alt igjen, eller om det er lagret. Jeg tror... Nei, ok. Bare dobbeltsjekker vi. Da kommer han der. Ja. Da bare venter vi litt. Jeg glemte at jeg måtte gå ut av... Jeg kom ikke på det heller, at du må stå helt inntil hjørnet. Du også. I can't sleep. Do you have a book I can read? What do I look like, a librarian? Go to sleep. Jeg tar en Blair Witch her nå. What are you doing up this late? Stop busting the balls, man. You're not doing anything. Okay, vi prøver. Nå kan du gi. Yes! Sånn, nå må du si fra, altså. Ok. Er det klart? Det er klart. Vent litt, skal jeg se. Nå kommer det... Ja, det er oppsett litt tid. Ja, hvis du stopper nå. Stopp nå. Åh, herlig altså. Herlig, herlig, herlig. Kan jeg spørre om de samme tingene egentlig? Skal vi se. Distract? Hvordan er det du gjør det? Nei, jeg fikk bare opp en prompt. Så trykker jeg trekant. Ok. Ok, nå. Jeg ser for meg hvordan dette hadde vært på ekte egentlig. Du bare hører to stykker som snakker med hverandre om natta, ikke sant? Han henne har ikke beveget seg nå. Oi, du var mye raskere ferdig enn jeg var. Ok, vent litt. Nå kommer han tilbake igjen. Jeg ser den på skjermen din. Ja, ja. Stopp nå. Ja, jeg gjør ingenting, jeg. Så ser du veggen. Ja. Ta en Blair Witch og stå i hjørnet. Da er du så creepy at du ikke gidder å være der. Han har mistyr. Synes det som den andre er på vei tilbake også, eller? Ja. Det var den. Vi kan se det på lyset, i hvert fall. Ja da. Hey, God. What do you want? What'd you say? Nothing. You sure? Yeah, now go back to bed. Jeg skal bare rype til bråk, jeg vet. You, go to sleep. Yes, sir. Just gonna take a leak. Ok, sjekk. Skal jeg se. Hvorfor kan jeg ikke sjekke nå? Jeg får ikke opp den der... Står en rett utenfor. Er det derfor at jeg må... Ja, det er greit, mister. Ja, det er greit, mister.
Just leave me be, man. Hvorfor får jeg ikke opp den prompten? Wow. Huh. Det var veldig rart. Jeg får ikke... Jeg har liksom ikke muligheten til det. Nei, det var litt rart. Skjedde det med deg også? Nei. Hey, guard. What do you want? Du må nesten bare... Ta my bed's broken, ja. What do you want me to do about it? I want you to fix it. Not my problem. Go to sleep. Der, men nå går jeg. Ok. Ok. Go to sleep. On my way. Just clearing my head first. Just gonna take another leak, sure. Sånn, nå kjører jeg. Ja. Ja, det er bra at vi har en sånn der hive mind, så du kan se hva jeg ser. Eller en spiritual connection. Der da. All right. Elio. Yeah. I'm done. All right. Let's wait until the lights go out. Ready? Yeah. Okay. Okay, okay. Det var nesten synkront, da. Nice! Skal vi bryte dem allerede, altså? Kanskje vi skulle bare bytte av celle? Sett at du oppdager det. Det hadde egentlig vært litt funnig hvis det var bare en ting. Oi, her er en vifte. Nå er det fan. Vi har alltid tid til humor. Du bare hører to inn mens de driver og ler bak veggen, liksom. Leo, I need some help here. Ah, ok. Kan jeg gå litt raskere på noen måte? Ja, du kan klikke inn i venstre stikka. Skal vi se. Finally, something to stop the fan with. Ja, der da. Ah, ok. Hva skal jeg gå opp? Ok. Fantastisk, fantastisk. Vet du hva, jeg blir mer og mer glad i det spillet her, ass. Ja, det... Jeg trodde ikke det skulle lykke så mye. Jeg kan gjøre noe. Ja, jeg trenger... Men da... er det noe annet jeg kan gjøre her? For vi trenger to stykker på den døra. Bare stopp og vifte litt. For da går jeg gjennom der, men er det noe mer jeg kan gjøre her? Bare sjekke. Ja, her ja. Der, vent. Det kan jeg samles vifte. Sånn ja. Flott. Det eneste vi mangler nå er T.B. Cooper, egentlig. Vi trenger jo penger når vi er ute. Ja, det er sant. Og, er det scenen? Det er en lang vei ned. Ja. Vi må trenger noe til å komme ned der. Ja, vi gjør. Hold on. En brandslange? Nei. Check this out. What are you thinking? I'm thinking sheets. All right. Let me hear it. Okay. We need to find a way. Once we do that, we can get the sheets in here. Sounds easy enough. Problem is, they don't allow inmates in there. You think we can sneak in somehow? Yeah, but we're gonna need to get a hold of a laundry cart. Once we have the cart, one of us has to hide in it.
Then what? The guard will inspect it and then bring it to the back room. What do you mean they're gonna inspect it? Don't worry about it. They don't look too hard. As long as we're covered in some sheets, we should be fine. Oi, nå jeg her! Det var fin overgang. Ja, det her var jo drit nice da, at vi slapp å gå tilbake til det, ikke sant? Intelligent ja. Design, altså. Gain access to the back room. Det var veldig fin overgang til, da. Skal vi se. Gain access to the back room. Hello. Hey, guard. Can I ask you something? Oi. I don't have time for you. Jeg holdt på å si at det er jo han der pornstash fra Orange is the New Black. Har du sett den serien, Runa? Nei, jeg har ikke det. Oi. Ah, jeg skulle bare sjekke om håndtaket funket. First time I've seen someone smile in here. Yeah, it's because I'll be a free man this week. That's great. It is. No admins, det kan jeg ikke være. So, how long have you been in for? 15 years, man. 15 fucking years. And in some weird way, I'll probably end up missing this place. Anyway, I'm sure you're gonna have a much better life out there. Well, I'm not planning on ending up back in here, that's for sure. Er det her vi skulle starte en fight eller et eller annet, var det da? Nei, jeg ikke helt sikker. What do you want? All right, I won't bother you then. Well, that ship has sailed, hasn't it? What do you want? So, when you're done here, where do all these sheets go? Hell if I know. Go bother that guy instead. Oi, bother that guy instead? This looks like a sweet gig. What are you, an idiot? This sucks. Come on. I'm pretty sure there are worse things to do in this dump. Oh yeah? I don't think so, man. You know, I saw a guy cleaning the shower gutters. That has to be worse. Oh yeah? Well, at least you're not surrounded by assholes. Is there something going on here? Don't make me get into it, man. Just walk away. Jeg fant noe laken, da, men... Hey! Get your own card! Fine. Sorry. Ja, vent, her er det dans. Skal vi se. Jeg vasker klærne mens jeg er unna. Oi, jeg fant det. I'm sure it's clean by now. Not clean enough. You sure? Yeah, dirt leads to germs. Germs leads to disease. Disease leads to death. You okay? Hey man, I could use one of them carts back there. Sure, name and number please. Vincent Moretti, 3465. You're definitely not okay. Vincent. Nope, there's no Vincent here, sorry. You look like you're a smoking kind of guy. Well, I guess I probably am. You know, I got a good pack right here. I think it's got your name on it. Ah, thank you. Why don't you go and treat yourself? I might just do that. Driver du og briber det, guard? There you go. Ja, det er jo en inmate som har spesielt ansvar. Ah, ok. Hey, get your own card. Yeah, all right. Forget about it. All right. Let's cover you with sheets. Oi, du greier det. Nice. Sånn. Da henter jeg sheets. Ja, jeg la inn en sheet her inne også. La den være her, vi. Sånn. Ja, vi trenger masse sheets. Ja, jeg tror det. Jeg tror bare la den ligge der. Jeg måtte legge den fra meg for å snakke med han som stod vakt der. Ah, ok. Tror du vi får en prompt når det er... Når det er fullt? Ja. Ja, kanskje. Ja, that should be enough, sier han. Nice. Better find another spot. Ok. Ja, vi må hjem også, ikke sant? Hvor er det du fant den første? Her, for eksempel. Ja, han er ute og røyker, så jeg kan den. Han kommer plutselig tilbake, men... Skal jeg hoppe inn? Jep. Ok. Damn, it smells like shit in here. Shh, keep your voice down. Sure,
but it smells really bad, man. Really bad. Just suck it up and keep quiet. Yeah. But still, the smell, man. Shut up. Ja, det her er fantastisk. Å, se. Perspektivet mitt nå. Ok. Ja, ikke gjør noe. Okay, see what we have here. All right, looks good. Get out of the way. Okay. Time to get rid of that guard now. What are you doing? Get the hell back to work. Oh, but that's so cute. There's a fight going on over there. Where? The people over there. What? They're not fighting. Stop lying and get back to work. Okay, jeg må gå og lage en fight. Provoke. Hey, you think it's okay what he just said? Hvorfor er jeg her? Hvorfor hopper jeg ut? Det er galt! Hey. Det er shit! Come on, get him up, come on, you little bitch! What the hell? Break it up, guys! Stop! Right at the floor! Enough! Get out of the way! Come on now! Get off each other! Stop! It's locked. Can access the back room. Ja, du skal åpne døra for meg. Tror jeg. Ja. Skal vi se. Så jeg må ta ut vakten? Eller kanskje jeg ikke må da? Vent da. Åja, vent. Er du rett ved den døra der? Ja. Ah, ok. Ja, det er nok det. Da må vi bare vente til... Han ser jo opptatt ut nå da, men han gikk dit akkurat. Skal jeg gå rundt da? Jeg er ikke sikker. Nei, nå kommer det tilbake. Da var det det vi skulle. Don't go away. Utrolig bra den musikken her, altså. Jo da, ja. Det er veldig suspensful. Go! Åh, oh, nei, men du så ikke til høyre engang. Gærlig, du. Don. There's the vent. Now we need to put the sheets into it. Hvis du hjelper meg her. Fett, altså. Yeah, I'm coming. Åh, ja, ok. Skal vi se. Vær så god! Det fungerer ikke? Nei. Hvis du holder R2 inn, kan du bevege armen eller noe sånt? Nei. Da vil jeg se. Give. Der, ja. Der, ja. Give me some sheets, will you? Yeah, I'm coming. Ja, vet du. Veldig av maskin. Skal vi se. Tar vi opp den. Der. Oi. Time to get out of here.